En podcast fra Aberia og Showfabrikken Media. Han pleier å få ganske bøllete roller i norsk film, og har vært å se på kinolærrettet og på TV i blant annet Varg Veum, Bølgen og suksessserien Lilyhammer, men også som stemme i Q-toppen og en rekke andre tegnefilmer. Kokkedrømmen ble lagt på hylla ganske tidlig, men en drøm har han ikke helt gitt slipp på enda. Du skal nå bli bedre kjent med Fridtjof Saaheim, hans historie fra oppveksten, og viktigst av alt, hvordan han ble sånn. Hvordan ble du sånn? Med Sigurd Sollien og Willy Brusdal. En podcast fra Aberia og Showfabrikken Media. Velkommen, Fridtjof Saaheim, til Hvordan ble du sånn? Takker. Så hyggelig å se deg. Ja, like måte. Lenge siden. Kan du svare før vi starter å svare på spørsmålet Hvordan ble du sånn? Skal jeg forsøke å svare på det? Ja. Ja. Nei, jeg vet ikke. Jeg jo en litt sånn rotløs type, litt sånn slags brokete fyr, uten røtter noe sted egentlig, og drevet med mye forskjellige ting da. Det vel litt sånn jeg oppfatter meg selv, og litt sånn der, litt sånn plastisk, litt sånn formbar, litt sånn, kan trives i mange forskjellige settinger, og ja. Du sier, vi skal jo komme tilbake til det, vi skal jo holde på en stund. Ja. Så vi skal definere deg enda bedre etter hvert, vil jeg tro, men jeg synes det var en bra, veldig bra start av deg. Fredrikstad har du bodd i, der var du fra du var 2 til du ble 4. Ja, familien min er fra Fredrikstad, både på morsiden og farsiden, så sånn familie-wise så har jeg jo veldig sånn dype røtter der. Men så ble jeg født i Trondheim, og etter Fredrikstad bodde jeg i Gudbrandsdalen, og så flyttet vi til Son utenfor Oslo når jeg var 9 år. Så ja, jeg føler vel en ganske sånn sterk tilhørighet til Son, egentlig da. Er det på en måte du føler deg hjemme, selv om du nå bor i Oslo? Og der jeg fikk hår på brøstet. Ja. Flyttet derfra når jeg var 18 da. Så. Ja. Du er litt grann hesere enn du pleier å være. Du har en liten forkjølelse, men var veldig tydelig på at det er ikke covid-19 at du har testet deg. Så. Ja, jeg er fullvaksinert og testet meg. Og så det er rett og slett bare et annet virus som går nå, som jeg har blitt smittet av datteren min, så jeg har satt seg litt på stemmen. Ja, fordi andre virusene begynner å komme tilbake. Nå er det ikke lenger bare covid. Nå begynner folk å bli syke i barnehager, sånne ting også. Ja, nå blir det nye lockdowns på grunn av vanlig influensa. Skal bare vente og se. Du, hvis du skulle titulere deg med ett ord, er du sånn fagmessig da? Vil du si, da er du skuespiller. Skuespiller, jeg er utdannet skuespiller, og det er det jeg har drevet med på full 100% siden 94, da jeg var ferdig på det som i dag kalles KIO da. Statens teaterskole den gangen fra 94, ja. Du, Fridtjof, da du tuslet rundt på Son, 10 år gammel før håret på brøstet kom, men det begynte jo etter hvert å komme da, stod det da skrevet i stjernene at du skulle bli skuespiller? Nei, overhodet ikke. Jeg skulle bli kokk. Jeg jobbet i restaurantbransjen egentlig veldig mye, helt fra jeg var ja, det startet vel egentlig arbeidsuka i 8. klasse, tror jeg. Okay. Så fikk jeg skikkelig sans for det, og så på den lokale kroa i Son, da, som liksom var Sons eneste restaurant i mange år. Jobbet i helger og ferier, og jobbet så mye jeg kunne jobbe egentlig, helt frem til jeg var i 20-årene, begynnelsen av 20-årene. Så jeg skulle til Schweiz for å utdanne meg til kokk på et tidspunkt. Og så traff jeg min første store kjærlighet, husker jeg, den sommeren, før jeg skulle dra. Og hun skulle jo studere på Blindern. Så da bare fulgte jeg etter henne. Så det ble ikke Schweiz? Hva? Men hvis du ikke hadde truffet henne, da hadde du dratt i Schweiz? Det hadde jeg. Hva tror du hadde skjedd da? Altså, var du veldig passionert som kokk? Ja, jeg var veldig interessert, ikke bare liksom i kokkefaget, men liksom hele det faget, hotell- og restaurantfaget. Pulsen, energien i det, driven, stress, mase, usikkerheten rundt det. Det var for meg litt sånn spennende tilværelse da. Så nei, jeg hadde nok utdannet meg til først og fremst kokk, og så hadde jeg vel
sikkert drevet restauranter i Norge eller Oslo eller utlandet eller kanskje i Schweiz, whatever. Han har nok vært i det faget. Det er masse penger. Hvordan gikk det med hun kjæresten din som dro til Oslo? Ja, vi var sammen i seriøst i 2 år. Ja. Men så flyttet hun, begynte hun også der i Bergen etter hvert, og ja, jeg pendlet litt Oslo og Bergen, men så du vet, 18, 19, 20 år da. Men to år da er jo lang tid, så det var jo nærmest som et ekteskap. Det er som en evighet. Ja, det var som en evighet. Men da du var liten, hvordan var du da? Var du rotløs og ikke kunne sitte stille, sånne ting da? Nei, jeg hadde nok ikke noe ADHD-diagnose eller sånt, men jeg var nok en ganske aktiv, litt vanskelig type. Ja, rastløs var jeg nok. Ikke noe sånn mønsterelev på skolen eller noen ting. Jeg fant den gamle vurderingsboka mi fra barneskolen på loftet her forleden, og det så veldig bra ut. Så den viste jeg til sønnen min, og da fikk han helt sjokk. Hva stod det der? Nei, det var liksom bare positivt hele veien egentlig. Altså, på ungdomsskolen hadde jeg bare, den gangen var det jo meget og ja, gøy og lite godt og sånn. Det var bare meget, så det var først på videregående at jeg liksom droppet litt sånn ut og fullførte litt sånn halvveis satsium og rotet meg inn på, når de da ikke ble kokkeskole i Schweiz, så ble det noe sånne humaniorafag på Blindern, ikke sant? Sånn, litt sånn idehistorie og litteratur og litt sånn. Så var det den gangen, på tidlig 90, begynnelsen av 90-tallet, så var det jo veldig seriøs studentteatergruppe på Blindern, okay. Som satt opp mye sånn, ja, Ibsen og Sjekhov og Pinter, og det var mange profesjonelle instruktører som jobbet med studentteatret. Så jeg ble jo på en måte oppdaget der, tror jeg. Jeg drev mye med det studentteatret da. Og liksom kjente at, ja, dette får jeg til, dette kan jeg. Så ble jeg liksom oppfordret til å søke teaterhøyskolen en gang da, og komme inn. Men hvor kom den interessen for skuespill og... Jeg hadde nok alltid liksom hatt, liksom, ja, jeg har alltid liksom vært, likt å vise meg litt frem, og var jo litt sånn klassens klovn, og var jo alltid med når det var noe sånn skoleavslutningsteater, og likte jo å være med på sånne ting. Mm. Så hadde jeg en mattelærer på ungdomsskolen som liksom så litt de tingene i meg, så han dro meg litt med på noen sånn teaterkurs inne i Oslo etter skolen noen uker, og så gikk jeg på noen auditions og fikk ganske bra feedback på ting og sånn, så jeg fikk vel en slags... Men så la jeg liksom det fra meg, jeg skulle bli kokk og sånn. Ja. Men så liksom dumpet jeg inn i det igjen på universitetet da. Men så greit gjort av denne læreren at han så deg da. Det var liksom først og fremst musikk og sånn som var hans fag da, men han hadde jo jobbet mye med musikal og sånn. Så da gikk jeg på et sånt teaterkurs inne på Torshov. Bente Lavik og Rolf Arli Lund, de er jo gamle nasjonalteaterskuespillere begge to. Ja. Men ja, nei, men det var egentlig studentteatret som liksom gjorde at det løsnet for meg, at jeg skjønte at dette kan jeg faktisk liksom holde på med da. Det var liksom mitt første møte med en slags sånn profesjonalitet rundt det da. Ja. Hva gjorde du ved siden av det da? For det var på skolen, ved siden av skolen, eller har du begynt å jobbe da? Eller? Ja, jeg studerte jo ikke så mye. Jeg synes jeg levde jo på studielån, men ja. Det ble jo mye øl på Fredrik og en billiard og teater. Hvordan var den tiden? Nei, det var jo en herlig tid, jeg må si det. Det var jo ingen bekymringer, liksom. Man var udødelig. Det var sånn fra hånd til munn tilværelse å være student den gangen. Jeg tror det var ganske vanlig den gangen at man liksom studielånet holdt en 2-3 måneder, og så de siste 2-3 månedene av det semesteret så levde du litt sånn fra hånd til munn. Så, ja. Sånn. Kjøpte på krita på den lokale butikken og... Gjorde du det? Ja, den gangen var det liksom. Det var både sånn kollektiv på Frogner, og det var masse sånne små sånne Frogner-sjapper, ikke sant? Så ble man kjent med de folk, altså. Hvis man ikke kunne betale, så var det litt sånn, da måtte du stille opp en lørdag formiddag og lempe noen varer på lager, og det var sånn sånn. Men, annen tid. Jeg har lyst til å reise tilbake fra lagret, litt tilbake til barndommen din, søsken. Ja, jeg har en eldre bror som heter Thomas, han er 3 år eldre enn meg.
Han sånn, ja, akademiker, sosiolog. Morsomt at du sier sånn. Ja. Han sånn akademiker. Akademiker, ja. Og så har jeg en adoptert søster fra Bangladesh. Hun kom når jeg var åtte år. For hun 6 år yngre enn meg, og hun var vel 2 år når hun kom. Så på, ja, når ble det da? 74? Eller noe sånt? Nei, da hun født i 76 kom hun. Ja. Så det husker jeg godt. Vi bare hentet henne ut på flyplassen en gang, Fornebu. Ja. Og jeg hadde kjøpt meg en svær melkesjokolade, som hun bare spyttet ut. Hun hadde aldri smakt sjokolade, det synes jeg var veldig rart at hun ikke likte det, husker jeg. Det må ha vært rart. Ja, veldig rart. Men nei, det var fint. Og så, ja, den gangen så bodde vi jo i Gudbrandsdalen, så da var det jo å kjøre opp det i Gudbrandsdalen med henne. Plutselig en søster... Ja, hvordan var det da? Altså... Det var ganske stor aldersforskjell da, 6 år. Ja. Så det ble jo en sånn... Vi var vel i en alder hvor jeg og broren min, liksom, hvor vi var litt sånn, begynte å bli litt mer selvgående. Så... Ja, og hvor gammel var du da? Ja, da var jeg 8 da, når hun kom. Ja, ikke sant? Så jeg kan ikke huske i hvert fall at det var noe sånn jalousi eller noe sånn problemer med det. Men hvorfor, jeg vet ikke om du har snakket med mor og faren din om hvorfor de ville adoptere en jente? Nei, jeg tror, den gangen så hadde det jo nettopp vært ganske sånne store naturkatastrofer og sånn, og det var vel også nettopp en avsluttet borgerkrig med India og løsrivelse fra hvordan det var i India og Pakistan, veldig turbulent tid der nede. Ja. Og i tillegg så var det noen så store flomkatastrofer, og da hadde det vært veldig mye reportasjer om disse tingene på TV, og Norsk Bangladesh-forening ble opprettet, og det ble ganske mye adopsjon derfra, liksom også som en sånn hjelpende hånd, da, ikke ja. Sant? Det var jo veldig mange barn som hadde blitt foreldreløse etter disse flomkatastrofene, og ja. Masse jordbruksareale som bare hadde blitt ødelagt, og det var så mye sult, og så det var noe litt sånn masse mobilisering, tror jeg. Ja. Litt sånn som det var med Korea- litt tidligere, ikke sant? Etter Koreakrigen. Ja. Så jeg tror det var rett og slett hot å adoptere fra Bangladesh akkurat da. Ja. Ja. Så jeg tror egentlig det var litt sånn. Så det var vel en kombinasjon av at moren min ikke orket en graviditet til at de ville ha et barn nummer 3, og så at det var politisk korrekt å gjøre og sånn, ja. Vil jeg tro. Men hva tror du det gjorde med deg? Husker du, eller har du liksom tenkt noe på det? At dere adopterte en jente? Og at dere ble 3 i familien? Altså 3 barn? Jeg kan ikke si at, som jeg var inne på, jeg kan ikke huske noe sånn traumer eller jalousi rundt det. Vi levde jo et sånt liv oppe i Gudbrandsdalen med skaven rett utenfor huset, og jeg og broren min og... Det var jo sånn, ut og leke etter skolen, hjem, spise middag, ut og leke igjen, hjem og legge seg, det var jo et helt annet type liv. Men man hadde ikke så mye med foreldrene sine å gjøre den gangen. Nei, men jeg tenker, hvis man får noen på besøk da, man er en gjeng i familien, og så kommer man inn i rutiner, og man gjør de samme tingene, og så kommer det noen på besøk bare, så i hvert fall med meg, så får jeg lyst til å vise frem ting. Jeg blir litt mer aktiv, liksom, og se her, dette er kult. Man våkner litt. Ja. Opplevde du noe sånt, at du ville liksom... Jo, jeg opplevde jo liksom at jeg var liksom stolt, og så husker jeg at jeg opplevde... at familien vår ble veldig mye mer sånn sosial etter det, innbiller jeg meg, fordi vi fikk jo så mye nye venner gjennom den der adopsjonsforeningen. Ja. Så vi reiste mye mer, og besøkte mye mer, og hadde mye mer besøk. Og... Så jeg husker at det var et sånn ganske aktivt liv, hvor vi var mye liksom på Østlandet, hvor mange av de der nye vennene våre bodde. Ja. Det var nok litt sånn derfor, kanskje også at vi havna i zon etter hvert, kanskje, når jeg tenker meg om at liksom det ble... at vi landet der da, fordi vi hadde noen venner der som også hadde adoptert fra Bangladesh og så videre. Så jeg husker at det var en sånn ganske, det kan jo ha noe å gjøre med at jeg ble eldre og begynner å huske ting fra den tiden også, men at det var et veldig sånn sosialt liv etter den adopsjonen. Kan man nesten si at det ble, ja, mer sosialt ble det, men også mer spennende og innholdsrikt når det kom et tilskudd til familien?
Ja, det var jo litt sånn eksklusivt på en måte, eksotisk vel kanskje ordet den gangen da. Det var jo ikke så mange med annet kulturell bakgrunn og hudfarge i Norge i det hele tatt egentlig. Dette var jo nesten før liksom, arbeidsinnvandringen fra Pakistan startet opp på, eller omtrent samtidig kanskje. Så det var jo mange som ja, syntes det var liksom både spennende og rart, husker jeg, og det husker jeg liksom at jeg syntes var litt kult. Ja, ja. At det var liksom... en søster som var så annerledes enn alle andre søstre på en måte. Men noe mer enn det, etter hvert så ble det jo en helt normal ting, og noe jeg aldri har tenkt over. Ja. Jeg har aldri for eksempel tenkt noe over at hun ikke er min biologiske søster. Nei. Hun virkelig ikke, liksom aldri reflektert over egentlig. Men så kult å høre. Jeg blir nesten giret selv. Vi har to barn, så vi har jo nevnt det selv hjemme. Men kona mi sier at nei, det får du ta da. Nå tar jeg oppdragelsen for det meste av de vi har, og så får du ordne med det når jeg er ferdig. Så, men det er godt å høre. Men da så drev du da hoppet vi litt fremover i tid. Du hadde begynt å synes det var kult å spille, fikk gode tilbakemeldinger på det. Ja. Og så søkte du da teaterskolen da, kom inn på første som... Ja, jeg gjorde det. Så det var litt sånn sjokk det for moren og faren min, som alltid hadde vært, spesielt faren min, veldig... skeptisk til hele det prosjektet. Hva gjorde far? Nei, han gikk jo fra å være skeptisk og til å bli veldig stolt og litt sånn sjokkert over at det liksom hadde gått så greit på første forsøk. Og... Men hva jobbet faren din med? Hva ville han at det skulle bli? Han har jo egentlig jobbet i kriminalomsorgen hele sitt liv. Han var faktisk Norges første totalmilitærnekter som vant saken sin i høyesterett. Oi, så heftig. Så den skapte jo presidents, og den skapte jo et alternativ til den saken som han vant i høyesterett, da. Den skapte presidents, og den gjorde at man utarbeidet et alternativ til militærtjeneste. Som jo da ble siviltjeneste, ikke sant? Så han var jo med å starte opp de første skolene for sivile tjenestepliktige og sånn. Og de sivile tjenestepliktige hadde jo et sånt 6-ukers kurs eller noe sånt før de ble utplassert, ikke sant? Så han startet egentlig der, og startet det på Ringebu, og så etter hvert så jobbet han i kriminalomsorgen og var fengselsdirektør på Bastø, og var veldig sånn aktiv for å liksom etablere åpen soning og sånn, ikke sant? Og mye mer fokus på rehabilitering i soningsperioden, og så videre, og så videre. Så avsluttet han karrieren i Justisdepartementet, hvor han jobbet veldig mot Russland for å bedre forhold, soningsforhold i russiske fengsler, og var mye der for å lære de hvordan man skulle rehabilitere og ikke straffe, da. Ikke hva fikk du inntrykk av at faren din ønsket at du skulle holde på med, hvis du fikk noe sånt inntrykk? Nei, jeg tror både moren og faren min var jo fra arbeiderklassekår da, og var jo så mange i den generasjonen, 68-generasjonen, ikke sant, de første akademikerne i sin familie, og veldig sånn dyrket sosialdemokrati, og det trygge og stabile og forutsigbare, så de så nok for seg, sånn som veldig mange foreldre gjør, noe stabilt og trygt og noe akademisk da, ikke sant, at ikke noe spesiell rett. Men faren min er jo i utgangspunktet utdannet ingeniør, så jeg tror nok at han innerst inne sikkert hadde håpet på at noen andre enn han skulle ha liksom teknisk talent da. Ja. Så hvis jeg hadde blitt ingeniør, så tror jeg han hadde vært veldig fornøyd. Men har du teknisk talent? Nei, ikke så veldig. Nei. Jeg har ikke 10 tommeltotter heller, men jeg har ikke arvet alt det fra han. Han er veldig sånn praktisk og flink med hendene og sånn. Det er ikke jeg egentlig, men det tror jeg er mest latskap. Og så var du da på teaterskolen og holdt på der. Synes du det, trivdes du der? Jeg elsket det. Det var jo plutselig så var det et sånt at man visste hva man skulle. Altså den gangen så var det jo sånn at man, det var liksom politisk enighet om at man skulle utdanne akkurat like mange skuespillere hvert år som markedet etterspurte. Okay. Ikke sant? Så man gikk jo ut i, hvis du først kom gjennom det nåløyet, så var du liksom skuespiller. Da visste du liksom at alle i, både fra Nasjonalteatret til de store teaterne, alle regissører visste hvem du var, alle kom og så det du gjorde helt fra første klasse. Du ble følt med Argus-øyne de 3 årene. Så det var jo en helt annen virkelighet enn det teaterstudenter opplever i dag da.
Så du var jo liksom du, I have made it liksom når du først kom inn, ikke sant? Ja. Og det på godt og vondt, for det betydde jo at man ble jo veldig sånn selvsentrert og levde I en sånn liten sånn boble I 3 år, ikke sant? Men jeg elsket jo det. Og for all den oppmerksomheten og all den positive oppmerksomheten man fikk og det å liksom være der og det var jo liksom som å for en ung fotballspiller og plutselig skrive kontrakt med Liverpool liksom. Men går det an å beskrive litt den følelsen du snakker om nå med selvopptattheten da? Mm. Hvordan det virka I en sånn helt konkret på deg? Husker du noen episoder? Ja, så du blir ekstremt selvbevisst. Nei, altså mer sånn generelt at du... Ja, altså... For det første så tror du jo liksom at hele verden egentlig liksom etter hvert så tror du at hele verden opptatt av det hele du lille universet du I og du holder på med at liksom det det viktigste I verden ja. Alt annet helt sånn politikk og hva som skjer I verden sånn, det bare sånn tull det liksom bare kulturen og teater og spesielt oss det handler om her liksom alle følger med det liksom går man sikkert I flere år og tror ja. Så blir man voksen etter hvert og så skjønner man at det fullstendig ubetydelig alt man gjør og det jo om ikke et sjokk så sikkert en sunn oppdagelse men jeg tror jo at det som var bra med det da, det jo at jeg tror jo at liksom en slags form for selvtillit jo det man på en måte, jo liksom næring ja. Til enhver kunstner og enhver skuespiller at så kan man godt være usikker samtidig som man har selvtillit genert samtidig som man trygg det jo de motsetningene der vi lever av Det det som skaper spenning, og det det som skaper nerve på en scene, eller foran et kamera, eller, ikke sant? Den der selvmotsigelsen I å vite hva du holder på med, og ikke vite det. Sånn at, I hvert fall når jeg har studenter selv og sånn, så forsøker jeg hele tiden også å skape de rommene for de, hvor de kan finne selvtilliten til å være kreative, da, ikke sant? Fordi kreativitet jo liksom fullstendig avhengig av... at man, en slags mangel på selvsensur. Og hvis du skal komme til et rom hvor det mangel på selvsensur, så trenger du selvtillit. Ja. Ikke sant? Så når to gutter på gutterommet, eller to jenter på jenterommet, hauser hverandre opp og kreative og tar bort alle sperrer, så det fordi de har funnet det trygge rommet å være I. Ikke sant? Og det der tingene skjer da. Og jeg tror nok at det å få så mye fokus og sånn som man hadde på teaterskolen de 3 årene som skaper den formen for selvbevissthet og selvtillit da, som skal til da, for å lykkes da. Har du brukt det eller mye på andre områder også? Føler du? Du liksom en tøffing? Nei, ja, både og jeg liksom ikke redd for nye ting og sånn, men nei, men altså jeg tror nok at jeg var mye modigere og tøffere før. Ja, det kjenner jeg igjen ja, også. Ja, altså det liksom jeg har tenkt mye på det, hva vil jeg egentlig si å liksom bli eldre da? Jeg har tenkt mye på den siste tiden og ikke at jeg føler meg noe eldre på noe som helst måte, jeg kan alltid liksom kjenne meg inn I den klisjeen om at jeg føler meg jo ikke noe eldre jeg jo den jeg alltid har vært og sånn jeg men samtidig så innser jeg jo at det bare tull og tøys og det en løgn. Man kjenner jo det på kroppen ja. Og ser det I speilet. Det noe en ting, men jeg, det jeg først og fremst har tenkt på, det at jeg har forsøkt å definere for meg selv hva det å bli eldre, og da har jeg liksom falt ned på den konklusjonen at det å bli eldre handler om å søke mer og mer komfortzone, ja. Ta bort ubehagelige valg, ikke sant? Ja. Og så bruke mer og mer av tiden sin I en slags komfortzone, hvor man på en måte siler vekk det som man tidligere syntes var spennende, og bare stempler det noe som ubehagelig. Hvorfor skal jeg utsette meg for det? Jeg kan jo unngå det. Ved å bare si det og det, komme med en hvit løgn, ikke ta kontakt med de folka, ikke svare på den posten på Facebook. Ikke sant? Man søker seg vekk fra det som tidligere var tiltrekkende. Når man ung, så jo usikkerhet, og det som ubehagelig kan være tiltrekkende. Men, så det å bli eldre å... Så skal man unngå å bli eldre, så må man ut av den komfortzonen. Da. Det vel... Når var sist gang du kjente på det at nå var jeg kjedelig, eller at du gikk inn I en komfortzon, at var det noen som spurte Nei, om et eller annet? Nei, jeg kjenner på det hele tiden. Altså, noen ganger så kan jeg liksom ha lyst til å være sosial, ha lyst til å gå I den middagen, ha lyst til å invitere noen hjem, lyst til å gå på den premieren, ikke sant? Føle et overskudd til det, men mer og mer så velger man litt sånne ting vekk, da. Og så skyller man på prioriteringer, enten barna eller jobben, eller så vet man jo innerst inne at man kunne fått det til likevel. Ja.
Men man skyver ting nedover på prioriteringslista. Får mindre omgangskrets enn det man hadde før, ikke sant? Man det blir ganske kjedelig. Ja, det kan det, det kan det bli. Så finner man trøst i at det komfortabelt, da. Ja. Nå vil du ta drikke litt vann, for nå hører jeg stemma di. Ja, den holder, den. Altså, ja, det den litt Rod Stewart, så det ja. Og du har en fin stemme, den veldig dyp, tenker jeg. Ja, den kanskje det. Sier man at en stemme ikke bass, for det en klang? Ja, jeg bariton, tror jeg. Sånn, bariton, ja. Når jeg sang i kor og sånn så, en gang, så... Så var ikke bass, hvertfall. Hva, kan du si noe om min stemme? Hvor, hva den? Nei, jeg vil tro at kanskje du en tenor, ja. Ja. Nå ble jeg glad. Tenoren og baritonen. Ja, jeg tror egentlig, fordi det jo den der, hva heter det for noe? Fleksibiliteten der snakker om, altså hvor høyt, altså, ja. Om du kan gå høyt og lavt, men noen går jo både høyt og lavt, da. Ja. Men... Ja, nei, jeg tror egentlig at jeg, hva var det sanglærerne sa da, at med trening så kunne jeg gått sunget tenor, men per nå så det bariton, så jeg ja. Kunne vært trent opp til tenor da. Vi på Teaterhøgskolen, du har tatt, du ferdig der, hvor gammel du da? Du, da jeg vel 23 når jeg uteksamineres derfra. Ung gutt? Ja, jeg var ikke den yngste i klassen, jeg var sånn midt på treet, det var noen veldig unge, og så var noen som var noen år eldre enn meg også. Men det virker jo da, utifra sånn jeg har forstått deg, at det har gått veldig fint. Ja. Har du hatt noen nedturer der som ikke var så kule, og som formet deg på en måte? Altså, teaterskolen fra meg, det var litt sånn dans på roser, altså. De tre årene der, det var litt sånn... Jeg hadde ganske lave skuldre når jeg kom inn der, fordi jeg liksom... Jeg kom jo lett gjennom det nåløyet, da. Jeg hadde flaks der, og liksom... sklei inn der og hadde vel selvtilliten i tak og jeg var liksom åpen for alt og følte meg liksom sett hver dag og jeg følte at jeg hadde funnet en mening med liv og sånn og jeg hadde ingen jeg følte at jeg liksom lykkes med det jeg skulle gjøre der og fikk veldig gode tilbakemeldinger hele veien og ble vel sett på som et sånt supertalent vil jeg tro ja fikk masse jobbtilbud når vi var ferdige i 94 da, og endte opp med å takke ja til Bergen, DNS. Den nasjonale scene, ja. Nasjonale scene i Bergen. Og da var jeg i tre år vel. Så Eirik Stube, som jo var mangeårig teatersjef på Nasjonalteatret, og sist Dramaten i Stockholm, han gikk jo i min parallellklasse, det var i skiintakt i året, så han gikk jo på en måte i min klasse, så vi jobbet jo veldig mye sammen på teaterskolen også, sånn etter skoletid på kvelden. Og. Så når han ble teatersjef først på Rogaland Teater, så ringte han meg og spurte om jeg ville komme dit. Og da dro jeg til Stavanger, Rogaland Teater, og var der i nesten 5 år. Mm. Så ble han teatersjef på Nasjonalteatret, og da ble jeg med han dit. Så det har vært liksom min teaterreise. Så hyggelig at du har liksom... hatt en som har ønsket deg videre. Ja, ikke sant? Så vi fulgte jo hverandre lenge der, og så var jeg på Nasjonalteatret fra 2001-2002. Og ganske mange år fremover så var jeg jo veldig mye der. Så ble det mer og mer TV og film, og etter hvert som produksjonstakten i Norge økte veldig på TV og film, så ble det mer og mer av det for meg, og mindre teater egentlig. Så... Privatlivet ditt da? Var du ute og festa? Hadde du kjæreste hjemme? Jeg hadde kjæreste i hele mitt sånn eksil, kan du si, i Bergen og Stavanger. Men, hadde du samme eller byttet du? Nei, du... samme kjæreste. Ja, så vi var sammen i 8-9 år vel. En jente som het Linda, Norma, hun flyttet til Sverige etter hvert. Når jeg flyttet tilbake til Oslo, så flyttet hun til Stockholm, og da ble det vanskelig. Drev hun med det samme som deg, eller? Jeg var danser. Ah, ja. Og så traff jeg jo min ekskone i 2004 i Oslo. Henriette Stenstrup. Henriette Stenstrup, ja. Som også er kjent for det samme som deg. Filmer, teater. Hun er ganske teater. Mye mer kjent enn meg. Hun er jo vel, utgangspunktet skuespiller hun også, men hun har vel blitt mer og mer sett på som komiker også. Ja, er hun A-kjendis nå?
Det vil jeg si at jeg drev og snakket med sønnen min her I forleden, skjønner du, om hvor jeg selv befant meg, og hvor de ulike var da. Men jeg vel enig med deg at hun kjendis. Hvor vil du plassere deg selv da? C eller D, kanskje? Ja. Det kom et kjendisleksikon sånn for noen år siden, skjønner du? Ja, nettopp. Jeg vel sånn kjendis som sånn, jeg har deg fra et sted. Har ikke jeg sett deg på TV? Jo, det kan stemme. Ja. Åja, det var han, det var han skuespilleren, ja. Det vel liksom der, tror jeg. Ja. Jo, så traff du Henriette, nå A-kjendis. Ja, vi traff hverandre i 2004, var vel det, tror jeg. Hvordan traff dere hverandre da? Nei, jo, jeg skulle sette opp i Stavanger, skulle gjøre regi i Stavanger. Og så drev jeg og skulle ha noen unge mennesker med I den produksjonen. Og så var jeg litt rundt på sånn, litt sånn, rekogniserte litt da. Så jeg avgangsklassen på teaterskolen, som hun var den gangen. Det var vel I 2004, ja. Og så drakk vi kaffe og snakket litt om det. Så ble ikke det mer av det. Hun ble ikke med I den produksjonen. Men så traff jeg henne senere på byen, rett og slett. Ja. Og så fant vi tonen, og så begynte vi å date. Og så, ja. Den vanlige tralten. Og så ble det to barn. Så giftet vi oss først I 2006, og så kom det første barn I 2007. Ja. Så var vi sammen til 2016. Ja. Så vi var gift I 10 år, sammen I 12 eller noe sånt. Da. Og det var flott år, bortsett fra mot slutten da, selvfølgelig, hvor det røyk. Men ville ikke vært det foruten. Nei. Fantastisk mor til barna, to flotte barna. Fin kontakt I dag, ja, som pleier å si. Ja, en ukomplisert skilsmisse, vil jeg si. Mm. Ble liksom enige. Ingen satt igjen med skjegg I postkassa. Gikk videre I livene våre, og følte jo liksom en sorg og en tristhet over at det hadde gått sånn, men samtidig så det som en mulighet til å liksom starte opp livet litt på nytt, og treffe nye mennesker, og finne kjærligheten på nytt, og det har jeg gjort nå fått en fantastisk ny kjæreste som jeg har hatt I 2 år nå så. Hva heter hun? Hun heter Malin, Malin Hjort hun driver med helt andre ting, hun designer hørtes nett ut som hun kunne være industri. Advokat Hjort, ja, Malin Hjort ja, hun det jo mye svensk der da, faren svensk og moren tre kvart svensk liksom, så men både moren og faren bor I Oslo ja. Og hun hadde også med seg noen barn inn I hun har to barn fra før en gutt på, som har blitt 9 år nå og en gutt som blir 11 år nå så da har vi tre gutter sammen pluss datteren min da. Så det en, litt av en gjeng ja. Men du sa at det virket som du klarte dere bra men at det var kjipt når du, og så sa du, snakket du før viken her at den skilsmissen har du snakket så mye om for å bli ferdig med den jeg har jo ikke hørt noe om dette men det jeg tenkte husker du første gangen du tenkte at kanskje dette ikke holder? Ja, det gjør jeg vel, ikke sånn helt sånn spesielt, men jeg husker jo at liksom det siste året, hvor man selvfølgelig da starter opp med terapi og blir enig om det og sånne ting, at jeg ofte I løpet av 2015, da, liksom året før vi valgte å skille oss, at jeg tenkte sånn, har vi det kanskje bedre vær for oss liksom? Vil jeg hatt det bedre alene liksom? Orker jeg gå liksom mer på disse eggeskallene ikke sant, det vel det tror jeg den vanlige prosessen som mange går igjennom og så bruker de lengre tid på det enn de kanskje egentlig bør gjøre da på grunn av barn, ikke sant, det jo vil jeg tro den vanlige historien da at, men når du sier du gikk på eggeskall, hva nei, det blir jo sånn I det øyeblikket når man liksom hvis man I utgangspunktet har valgt å flykte sammen med et menneske på bakgrunn av kjærlighet og man føler at kjærligheten og overskudd I kjærligheten og det positive rundt det liksom I ferd med å liksom forsvinne litt og til slutt så sitter man igjen med logistikken og hverdagen og businessen på en måte så blir jo alt mer sårbart da, ikke sant? Det, ting som var ment som fleip blir feiltolket og man begynner å feiltolke hverandre akkurat som man ikke har kjemi lenger ikke sant?
to mennesker som i utgangspunktet ble sammen på grunn av god kjemi, så kom man ut i andre enden av skalaen, at kjemien begynner å svikte. Ikke sant? Og det er jo, kan jo være ubehagelig å bo sammen med folk man ikke har kjemi med. Hvordan blir du da? Blir du sint? Blir du lei deg? Blir du innesluttet? Man blir fort såret, man blir nærtagende. Det tror jeg det første som skjer, at man begynner å bli litt sånn, begge begynner å bli litt sånn nærtagende. Ja. Og velger å feiltolke ting og sånn. Ja. Og så resulterer det i at man begynner å skjerme seg, forsvare seg mot det. Ikke sant? Og da kommer det jo en slags mur etter hvert, da, som gjør at man velger å bare ta tak i det praktiske. Ja, kunne egentlig bodd sammen med hvem som helst, ja. Og ikke kjæresten. Ja, en forretningspartner. Mange som er der, tror jeg. Ja. Men du trenger jo ikke svare på dette her, men jeg blir nysgjerrig på hva liksom skjedde når dere bestemte dere for at nå tar vi en avgjørende samtale? Altså, hør her, nå må vi sette oss ned og snakke, eller var det bare sånn, vi skiller oss for svarte. Nei da, det var ikke noe stor dramatikk. Det hadde nok vært en sånn lang prosess hvor vi, men når vi satt oss ned og tok den avgjørende samtalen, det var vel etter en sommerferie da, og vi kom hjem, det tror jeg også er ganske vanlig. Ja, utsetter det, vi gjør ikke noe. Ja, da har vi sommerferien sammen. Ventetid vi kommer hjem, ja. Så det var vel en klassiker sånn, tror jeg, at vi bare satt oss ned i hagen en kveld i august og snakket litt gjennom hvordan vi hadde det og hvordan vi skulle gjøre det. Det var jo litt spesielle omstendigheter, for vi hadde jo akkurat skrevet kontrakt på at vi skulle gjøre en sånn stor tv-serie sammen. Ja, stemmer det, de skulle jobbe sammen, dere. Ja, en bit av historien. Så det var jo, vi hadde jo bestemt oss for at vi skulle skille oss før vi skulle gå inn der og liksom være et par som skulle lave det program sammen. Ja. Så, men det tror jeg egentlig var litt sånn fint også, at vi fikk liksom den hverdagen sammen etter at ting var definert. Ikke sant? Sånn at, så dere var ikke sammen da dere spilte inn den? Nei. Nei. Vi bodde vel fremdeles sammen, hvis jeg ikke husker feil. Men, ja. Men ja. Neida, så vi skilte som venner, vi altså. Så og jeg er glad for de 12 årene jeg var sammen med Henriette Stenstrup, som er en fantastisk dyktig og flott, ja. Kul, morsom dame, liksom. Og kunne absolutt ikke tenkt meg å ha barn med noen andre enn henne, så det takker for hennes gener til mine, ja. Barn. Og ja, og for at dere kan si dere. Jeg har veldig god tone i dag. En fin erfaring å ta med seg, ja, det er sikkert hun enig også om. Ja da, jeg tror hun er helt enig i det, og det har vi snakket, ja. Mye om i etterkant også. At det, så det er ingen grunn til at det man skal være sammen til dødens skiller en ad, hvis ikke det funker. Men var det noe du gjorde som hjalp deg liksom, gjennom dette her? Altså, dere gikk til samtaleterapi og sånne ting? Vi var jo selvfølgelig veldig redde for barnas reaksjon og sånn, da, ikke sant? Men det gikk veldig fint, i hvert fall til å begynne med. Så tok de det veldig bra, og de så jo, de hadde jo ikke liksom stått i trappa med gråten og i pyjamasen og grått og sånn fordi vi kranglet og knuste tallerkener i første etasjen. Altså, det var jo ikke noe drama rundt det. Så det, alt det der gikk veldig fint, og vi kjøpte hver vår leilighet 400 meter mellom hverandre og de barna frem og tilbake, og det var liksom, ja. Ja. Det nærmeste du kommer en den perfekte skilsmissen. Men er du en jevn fyr, eller er du som kunstnere og svinger veldig i humøret? Svinger, ja. Ja. Hvordan har du det nå? Du, nå er jeg veldig i mental balanse, føler jeg. Ja, så deilig. Jeg har det. Altså, det er klart at når man blir eldre, så er det jo flere sånne småting man blir bekymret over hele tiden og sånn, ikke sant? Det er jo ikke sånn, man har ikke den der ståle-mentaliteten man har når man er 20 år. Men jeg føler at livet mitt liksom er på plass. Jeg vet hvor jeg vil, og jeg vet hva jeg liker å holde på med. Jeg elsker barna mine, og jeg elsker min kjæresten min. Og livet er fint, altså. Når, i hvilke situasjoner er du aller mest fornøyd? Eller hvilken situasjon er det noe du kan peke på? Som for eksempel med meg da. Når jeg har gjort en jobb som jeg har gruet meg til, og er ferdig med den, og sitter
forhåpentligvis på veien hjem fra Fredrikstad I dag, da det ingenting som ligger foran meg I gruekøen. Ja. Da kjenner jeg på en sånn tilstedeværelse, da, veldig ro. Ja. Hvordan det med deg? Jo, jeg har tenkt litt på det der. Altså, jeg for det første fryktelig glad for at jeg har en jobb som, hvor man hele tiden jobber med deadlines, og en jobb som prosjektbasert, og du liksom laver et produkt og kan avrunde, avslutte. Og så kan produktet bli bra eller dårlig, men det jeg mest takknemlig for at jeg det hele tatt har en sånn type jobb. Ja. Så jeg ser på veldig mange mennesker I dag som på en måte har type jobber som jo mer de gjør, jo mer det bare liksom piler det seg opp. Ikke sant? Ja. Den digitale papirbunken blir bare større og større. Ikke sant? Og det ikke noe ende på ting. Slipper å skrive rapporter. Ja, og det jo på en måte nye liksom, arbeiderklassen, og det på en måte like fremmedgjørende, tenker jeg, som Charlie Chaplins film, hvor han fyren står på samlebåndet der og aldri blir ferdig og gjør det samme hele tiden. Og, ja. Og sånne ting. Så det jeg veldig takknemlig for, at jeg har en jobb hvor... fra derfra til dit skal jeg jobbe med det, og så får vi se hva det blir. Ja. Noen ganger blir det bra, noen ganger blir det midi-core, men sånn det. Og det har jeg liksom lært meg å leve med. Jeg tror jeg mindre perfeksjonist nå enn jeg var for 20-30 år siden. Prosessen har blitt mye viktigere. Har jeg hatt interessant og givende og morsomt med de menneskene jeg har jobbet med? Sånne ting. Liksom livskvaliteten I det jeg holder på med har blitt mye viktigere enn å gå på rød løper og liksom tenke at man har laget verdens beste film, eller... Alt har sin tid, ja, tenker jeg. Blitt mye mer opptatt av å være I prosess, da. Mye mer interessert I prosessen enn resultatet. Ja. Jeg regner med du har lest Kafka. Ja, det har jeg. Ja. Prosessen noe å satse på? Det akkurat den prosessen vil jeg prøve å holde med, tror jeg. Du... Den kreative prosessen da Ja, vi skal snakke litt mer sammen Men nå har jeg lyst til å invitere en kompis av meg Som jeg har kjent nå ja, Det ikke så mange måneder egentlig Han heter Willi Og han jobber med fosterhjem For å få da Ja, voksne til å ta imot Ikke sant Og det passer jo veldig fint ja. I og med at du oppvokst med en adoptiv søster Han skal ta deg med på et lite eksperiment Herlig, det blir spennende. Jeg tror ikke det. Det tror jeg. Ja. Jeg har en hemmelighet faktisk, men jeg kan vente med å avsløre det. Jeg fikk ikke sagt det I sted. Du, hvilken teaser? En liten teaser. Ja. Det utrolig, utrolig spennende å høre historien din, Fridtjof. Jeg har jo sett deg masse på TV. Ja. Men jeg tenkte jeg skulle bare fortelle deg en ting. Og det vet du garantert ikke, men jeg var I Son for veldig, veldig mange år siden. Vi hadde vært på sånn et kurs, og så hadde vi lunsj. Og så jeg litt barn som kom løpende over den parkeringsplassen der, I vill fart. Og tenkte det var ingen som kom bak eller på siden, og jeg bare sugde tak I den ungen. og så, hvor skal du igjen? Og så ser jeg en dame som kommer flyende setter. Med langt hår, og det var jo din ekskone. Så jeg faktisk redda sønnen din en gang. Sier du det? Ja, godt å høre. Ja, han var på vei ut av et sånt stup. Ja, han var litt sånn. Så, ja da. Ja, altså, vi I Abera, vi leter jo etter fosterhjem, og altså folk som kan gjøre en forskjell. Ja. Og når vi ute og leter etter hjem, så det mange som har mange sånne type tanker at nei, jeg kan ikke bli fordi at jeg sånn og sånn. Og det liksom det vi prøver å fortelle om hvem som kan bli. Men hvis du, kan du si noe om hvem tenker du kan være fosterhjem? Nei, altså for det første, og det, så langt kom jeg ikke I sted, for det liksom gikk så fort I svingene, men jeg har faktisk vokst opp en fosterbror. Mm. Moren og faren min tok til seg en gutt som het Frode, da var vel jeg sånn I 12-årsalderen eller noe sånt. Mm. Og han bodde hos oss til han var 18-19 år og det var nok på mange måter absolutt redningen for han når det sagt så tror jeg nok at moren og faren min var nok sånn en mønster hun var rektor på barneskolen og han hadde fast jobb I et departement og ja, 9-4 mennesker og så videre men nei, hvem kan bli bra? Jeg vil jo tro at
det både ønskelig og tenkelig at hvem som helst kan være det. Man bør vel... jeg vil jo tenke at det handler om en slags stabilitet, da. At det verste som kan skje er vel at noen gjør det for økonomisk vinning. men... jeg tenker at de beste fosterforeldrene er de som også på en måte trenger det litt selv. Trenger noe å strekke seg etter i livet, noe å få til å bli tildelt det ansvaret, føle seg nyttig, føle at de er til hjelp for andre. Og hvis du bare har ressurser og overskudd og livet ditt egentlig går på skinner, så er jeg ikke så sikker på om det nødvendigvis er. Det beste av det beste for et fosterbarn. Ideelle må jo være at fosterbarnet og fosterforeldrene på en måte møtes i et slags behov, tenker jeg. Er det sånn intuitivt det jeg tenker om det da? Men hvis jeg skulle tatt deg med på det eksperimentet som vi pleier å ha i podcasten, at jeg flytter inn hos deg hvis det har vært en liten gutt, og hvordan har det vært for meg å flytte hjem til deg og dere? Ja, hvilken type familie hadde jeg møtt? Altså, hvem er du? Per nå så hadde du jo møtt en mann som bor med barna sine annen hver uke, og en kjæreste som har to egne barn, som ikke bor sammen med meg foreløpig. På et eller annet tidspunkt så gjør vi kanskje det, men ikke foreløpig. Den personen hadde jo møtt et veldig rolig liv den ene uka, og så full frest den andre uka. Jeg tror jo at han eller hun hadde møtt en veldig sånn oppmerksom og empatisk inkluderende gjeng da, som er ekstremt opptatt av at folk rundt den skal ha det bra. Alle i min familie er det, og meg selv i beregnet liksom. At man ser folk veldig fort, at man har liksom stor radar for hvordan andre har det. Så ja, kanskje det hadde blitt for mye oppmerksomhet til tider. Men er du en sånn som følger opp, eller sånn du er med barna dine på aktiviteter og... Har jo ikke noe valg i dag. Nei. Verden har jo blitt sånn. Ja. Det er ikke sånn der jeg stikker ned på Løkka, spiller fotball til klokka blir fem og hjem og spiser middag etterpå. Nei, nå er det jo... Jeg har en sønn som er ekstremt opptatt av fotball, så der går det jo i fotballtreninger og kamper og ja, kjøring og... Så veldig mye logistikk. Alt for mye, spør du meg. Datteren min har alltid vært mye mer sånn selvgående og likt å ta T-banen etter byen fra hun var 9-10 år alene og gjøre ting og mye mer sånn utforskende. Hvordan er det å være skuespiller som i forhold til oppdragerrollen? Hvordan er det? Nei, det er jo mye logistikk. Altså, nå har ikke jeg spilt så mye teater de siste årene. Sånn at det er klart i de periodene hvor man er mye på teateret og jobber på kveld, så er det jo mye barnevakt og sånn. Det er jo ikke alltid like populært. Men jeg har jo jobbet veldig sånn prosjektbasert de siste årene. Sånn, det betyr at jeg jobber veldig mye og gjerne er bortreist og sånn hvis jeg filmer TV eller film. Og så har jeg lange perioder hvor jeg er veldig til stede da. Og kanskje bare har noen små jobber på dagtid. Og... Så da er jeg jo veldig sånn omsorgsperson hjemme og planlegger menyen for hele uka og elsker å liksom stulle og stelle for ungene mine når jeg har de rolige periodene. Så det setter jeg mer og mer pris på egentlig. Hvordan, hvis du skulle ha flyttet, nå har du en adoptert søster, hvordan hadde det vært for deg hvis du skulle flytte i et fosterhjem eller bli hos fremmede folk som barn? Hva hadde du satt pris på? Vært viktig for deg? Å, herregud. Jeg har jo liksom ingen referanser selv til, i hvert fall ikke noe som har festet seg. Jeg følte jo liksom at min oppvekst var veldig sånn trygg og stødig. Faren min jobbet jo ganske mye og sånn, men liksom moren min var jo alltid der. Og vi vokste jo opp sånn, gikk jo med nøkkel rundt halsen og låste oss inn etter skolen og lagde oss noen brødskiver og gikk ut og lekte, og så kom de hjem fra jobb. Altså. Så jeg har jo ingen sånne referanser eller noe sånt til det følte jeg var uttrykt, og det ville jeg ikke hatt, eller sånn, men...
så det synes jeg blir utrolig vanskelig for meg å svare på egentlig. Jeg tror nok jeg hadde en men jeg mer når jeg var litt sånn, begynte å bli ungdom og litt sånn, så var jeg nok veldig aktivt ute og lette etter andre voksne forbilder enn moren og faren min. Sikkert fordi de var så trygge og i anførselstegn kjedelige da. så var jeg veldig sånn, jeg husker jeg hadde allerede fra jeg var sånn 13-14 år, så hadde jeg masse sånn voksne venner. Altså, jeg fikk være med på ting. Så du kjørte bil, liksom? Ja, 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 det også, ikke sant? Og, men ikke bare sånn, men også enda eldre. Mm. Altså, foreldrene til kompisene mine. Og, dette her var jo liksom 70-80-80-tallet, ikke sant? Så det var jo litt andre tider. Det var jo litt, fremdeles litt sånn hippie-glow over ting. Så det var ikke så mye regler, og det politiske korrekte hadde enda ikke kommet på agendaen, liksom. Det var... uttrykket politisk korrekthet kommer først på tidlig 2000-tallet eller slutten av 90 eller noe sånt. Så det var jo litt mer free flow, og jeg husker jeg var veldig sånn tiltrukket av så som, for å svare på spørsmålet sånn, hvis jeg hadde vært liksom en ustyrlig 13-åring som hadde havnet i et fosterhjem så tror jeg nok jeg hadde satt pris på liksom å treffe mange forskjellige voksenpersoner så for å liksom hente litt inspirasjon her og litt inspirasjon der. Så det tror jeg var veldig viktig for meg, i hvert fall når jeg var i den alderen, da. Selv om jeg har vokst opp helt trygg, jeg rammer hjemme. Og så tenker jeg vel kanskje sånn, jeg vet ikke om tendensen er å tenke det motsatte, at du, hvis du har behov for et fosterhjem, er så heldig å finne et bra fosterhjem, at da blir alt veldig sånn rutine av fire, og nå skal det være trygt og forutsigbart alt hele tiden, men jeg er ikke så sikker at alle trenger det, altså. At man, jeg tror de fleste bare trenger å bli sett og bli satt pris på, ikke sant? Og at man finner sine egne kvaliteter da, og kommer til en erkjennelse om at dette er jeg bra på, og dette er jeg dårlig på, liksom, og godtar det. Mm. Det er vel det viktigste for mennesker generelt, tror jeg. Det var det som gjorde at brikkene falt på plass for meg, i hvert fall, i en alder av 21, 22, 20 år, at plutselig så forstod jeg liksom at det er jeg bra på, det er jeg dårlig på. La meg gjøre det. Ikke sant? Ikke prøve å få til alt. Det er jo trygt og godt når man finner den bobla. Tusen takk, Fridtjof. Da flytter jeg ut. Ja, hyggelig. Mm. Da du kom hit i dag, Fridtjof, så var du vel... Du kom i god tid. Ja. Hvordan ble du sånn? Du, det tror jeg er... Det tror jeg har smittet fra ekskona, faktisk. Henriette. Ja, hun har alltid, hele hennes familie er alltid sånn 5 minutter for tida. Men jeg tror hun har alltid vært litt sånn, jeg også. Jeg kom et sånn seriøst for sent en gang, og det var faktisk, vi skulle ha tredje prøve på teaterhøyskolen. Tredje opptak. Og da våknet jeg med dundrende hodepinne etter en fest på et narspill på Grünerløkka. Og så på klokka og skjønte at jeg skulle ha vært på teaterskolen til tredje opptaksprøve for 10 minutter siden. Da kastet jeg meg på telefonen, fasttelefonen som vi hadde den gangen, ja. Og dro hele ledningen ut til vinduet, åpnet vinduet i markveien, holdt telefonrøret ut og ropte sånn, «Jeg står på Mosseveien! Jeg har fått motorstopp! Jeg kommer så fort jeg kan!» Det var snart tenkt. så det gikk greit. Så ja, kanskje det var det som liksom... Jeg bare så liksom hele livet falle i grus der og da, så at det... Men det var veldig kreativt. Etter at jeg ikke hadde hørt å komme for sent. Ja, det funket. Du, i hvilken periode av livet ditt har du likt deg selv best? Hvordan å si noe om det? Du snakket om at du har blitt mer bedagelig, du var tøffere før. Mm. Nei, ja, altså, jeg håper jo liksom at liksom livet skal være, ideelt sett så skal jo livet være litt sånn at man til enhver tid liker seg selv best. Ja. så det er nok mange ting jeg liker best ved sånn som jeg er nå. Mm. Så savner jeg kanskje noe av spontaniteten og sånn som jeg tidligere hadde veldig mye mer av. Den litt den der komfortzonen jeg snakket om i sted, som man gradvis søker seg mot når man blir eldre, den kunne kanskje jeg jobbet litt mer aktivt imot. Men jeg tror nok at jeg er klokere og mer reflektert, og
ikke fullt så cocky som jeg var for en del år siden. Så jeg har lyst til å si at jeg liker meg best sånn som jeg nå, altså. Det var jo et svar med en god begrunnelse også. Ja, det var det. Men det noe du angrer på, at du ikke gjorde eller ikke sa, som du kommer på nå? Det det helt sikkert. Ingen store, sjelsettende ting, sånn umiddelbart. Men jeg mistet jo faren min for 2 år siden, det vel nå. Og vi hadde et bra forhold på slutten av hans liv. Fikk snakket om mange ting. Men skulle gjerne ønske at jeg fikk tatt en dypere og lengre prat med han. Hva ville du sagt da? Eller hva ville du snakket om? Nei, jeg ville forsøkt å forstå han bedre, for vi hadde det ganske konfliktfylt fra jeg var egentlig i puberteten og helt til jeg fikk egne barn, vil jeg si. Det var et ganske konfliktfylt forhold som til tider var bra, men til tider var ganske komplisert. Men så ble det bedre og bedre etter at liksom jeg ble voksen og fikk mine egne barn og han ble bestefar og sånne ting. Men jeg skulle gjerne ha hatt en litt så lengre og dypere avrundende samtale med han da. Og det hadde jeg jo muligheten til, for jeg visste jo at han var syk. Ja. Men så blir det til at man snakker om helt andre ting da, når man først møtes, og man liksom tør ikke helt å snakke om døden og sånn. Så det angrer jeg på at jeg ikke fikk snakket mer om han, om døden, egentlig. Hva ville du sagt da, hvis jeg er han nå da? Ja. Nei, jeg ville forsøkt å finne liksom hans ærlige svar på hvordan han forberedte seg på å face døden. Da. Det det jo på en måte ingen som vet, og du kan ikke vite det før du snakker om noen som faktisk gjør det. Nei. Så at, hvordan tenker du, hvordan oppsummerer du livet ditt? Hva det du, føler du at du har hatt nok tid, eller den type ting? Forsøkte du liksom lære litt av livets store skrekk, som jo døden. Ja. Det synes jeg veldig interessant tematikk i seg selv. Og fryktelig mye både kunst og film og TV og kultur generelt som prøver å liksom forholde seg til tematikken døden, men som vi likevel på en måte, den til stede blant oss hele tiden, men vi forholder oss ikke til det. Det liksom den store elefanten i rommet, og det er jo uhyre interessant, egentlig. Og sånn det jo ikke i andre kulturer. Der det noe mer nærværende på en måte hele tiden. Jeg måtte skje mye veldig, mer oftere. Veldig. Den er, jeg vil absolutt si at den minst nærværende, desidert minst nærværende i vår vestlige postkulturelle gudkultur. Men du sa det var konfliktfylt. Går det an å spørre hvorfor det ble konfliktfylt? Med deg og faren din? Ja, jeg oppfattet vel han som en kontrollfrik, liksom, som en besserwisser og en kontrollfrik. Jeg tror han gjorde det da med kjærlighet og med gode intensjoner, men for meg var det provoserende, fordi jeg tok jo helt andre valg enn han. Han har alltid vært veldig strukturert og visste hva han ville, og pliktoppfyllende og korrekt på mange måter, sånn som jeg opplevde han, og jeg følte jo lenge at jeg ble provosert av han på mange måter når jeg var ungdom, og gjorde ting mer ekstremt for å irritere, for å provosere, men, ja. men det gjorde jo også at jeg fant ut hvem jeg var, da. Sånn at jeg følte at han forsøkte å kontrollere meg på en måte som var ubehagelig, da. Det tror jeg det var den klassiske kimen til konflikt mellom foreldre og ungdom, tror jeg, generelt. Da faren min lå på dødsleie, så fikk jeg beskjed av coachen min. Nei, vet du hva? Det var før. Han var syk. Så fikk jeg beskjed av coachen min om å skrive et brev med alt jeg var sint på til faren min. Jeg tror dette en sånn psykologisk greie. Ja. Og da skrev jeg dette brevet. Jeg var kjempesint. Og så kom jeg til coachen, og så sa han til meg, vet du hva, Sigurd? Så leste jeg det og sa, du vet hva, det brevet der, det er egentlig til deg selv. Ja.
Det var utrolig ubehagelig. Jeg ble nesten litt sånn å snakke om det. Men det kan jo være, hvis du ikke har gjort det. Ja, kanskje det en idé. Så skriv et brev. Og det hjalp for meg. For etter det så har jeg tilliten. Ja. Fordi jeg hadde også konfliktfylt forhold til min morfar. Men etter jeg gjorde det, så... Og når vi har familieselskaper, så er det han vi snakker om, når jeg er sammen med brutteren. Ikke mora mi, som var hardt arbeidende, fortryllende, snill, søt. Jeg er fatteren. Du har mistet moren min også? Ja, mistet moren min også. Så var det når fatteren klatret i trær og holdt på morgenkvisten, og han drev og hoia og ropte opp i lønnetreer på Kjelsås der. Og mora mi gjerne ville at den skulle komme seg ned da. Ikke sant? Ja. Nei, så man bruker jo mye tid og energi på liksom, tenke på hvordan skal jeg selv unngå å bli en sånn skremmende farsfigur for mine barn som... Ja, har du brukt det mye i tankene? Eller er det der hele tiden? Ja, det påvirker meg mye i forhold til hvordan jeg forsøker å være far selv og sånn da. Ja. Jeg opplever jo at jeg har et ekstremt åpent forhold til mine barn da. Ja. Kanskje for åpent. Kompenserer du? Ja, kanskje ubevisst hvertfall. At det er for stor takhøyde noen ganger, for lite regler, for mye kompis, jeg vet ikke. Men jeg har tro på den strategien da. Jeg har tro på den der... jeg tror hvis jeg tror at man gjør så mye feil, men jeg tror det viktigste er altså hvis ungene føler at de virkelig blir sett, så er det det som man liksom får payback på senere. Kjærlighet, kjærlighet, kjærlighet. Ja, og at det er ikke bare sånn omsorg, men at man faktisk blir sett. Mm. Ikke sant? Fordi jeg tror at veldig mye av frustrasjonen blant ungdom når de liksom går i klinsj med foreldrene sine er jo det at de, du forstår meg ikke, du ser meg ikke, du skjønner ikke hvem jeg er, ikke sant? Sånn at uten mas, men så må man liksom i praksis bevise at man ser de da. Ja. Det er tror jeg liksom, det jeg prøver på hvertfall. Du, det er forhåpentligvis utrolig mange år til vi skal dø. Vi har mange gode år foran oss. Hvordan ser livet ditt ut fremover? Du, jeg har fremdeles en bitteliten drøm om å starte et lite fransk brasseri et eller annet sted i Oslo og stå og røyke sigar med gjestene etter stengetid. Og, så jævlig kult. Beklager ordbruken. Ja. Har du lest... er det Gjert Nygaardsvold som har skrevet bøker om krimromaner fra Kasserollen i Oslo, et fransk brasseri, hvor det er hovedkarakteren, han jobber der, og så skjer det masse rart. Okay, jeg har hatt lyst, siden jeg var 18 år og begynte å lese de bøkene, til å starte et fransk brasseri i Oslo. Ja. Skal vi ha en tentativ plan om å ta en kaffe i Oslo en gang i fremtiden? Ja. Kanskje. Jeg har investor klar til og med. Onkeren min er interessert i å være investor på det. Du vet hva, da har vi en avtale. Og så vil jeg bare avslutte med å si, jeg tror jeg vet svaret. Ville du møtt deg selv, Fritjof, som 18-åring eller som 80-åring? Helt klart som 80-åring. Helt klart. Møte en 18-åring er jo ikke filla interessant. Men jeg synes det er gøy å henge med unge folk, ja da. Jo, absolutt. Og det er veldig takknemlig for i min jobb også, at jeg henger jo med unge folk hele tiden, enten det er studenter eller kollegaer jeg jobber med. Og fleste i bransjen er jo, de mest aktive i bransjen er jo i aldersgruppa 25 til 40, ikke sant? Så... Men jeg tror og håper at vi begge kommer til å bli veldig kule 80-åringer. Veldig hyggelig å ha deg på besøk og finne ut litt av hvordan du ble sånn. Så håper du også har hatt det fint. Jeg har hatt en herlig, herlig time. Det finnes ikke noe bedre for en skuespiller enn å sitte og skrabbe om seg selv. Da er det 1250 kroner. Du betaler det bare når du går ut. Tusen takk for at Fritjof Sovheim. Dette takk. Har vært veldig hyggelig. Takk for at du fikk komme. Hvordan ble du sånn? Med Sigurd Solin og Willy Brustad. En podcast fra Aberia og Showfabrikken Media.